Hei, i denne videoen så har jeg tenkt å vise hvordan vi kan få veldig lett tilgang til filen som ligger inne på iPhone uten å bruke iTunes. Altså du kan få enkelt tilgang til for eksempel bildene dine, eller til å overføre nye ringetoner fra og til iPhone. Det verste til alt sammen egentlig, alt du har inne på iPhone. Men for at du skal få rottilgang til iPhone, altså at du skal få tilgang til absolutt alt som ligger inne på den, så må du nødt til å jailbreake telefonen, men det er også mulig til å få tilgang til en del av filen uten å jailbreake. Det er to programmer jeg skal vise. Det ene fungerer for både Mac og Windows. Det andre fungerer kun for Mac. Det første jeg skal vise er for iPhone Explorer. Det fungerer for begge OS. Det ser sånn her ut vinduet. Som du ser her, så har jeg nå tilgang til det som er inne på iPhone her. Jeg har blant annet ROMs. Det er altså til emulatorene mine. Til, jeg tror det er Nintendo-emulatoren min. Her ser du at det er også PlayStation-emulator, ser jeg. Uansett, i hvert fall så får jeg tilgang til det. Jeg har også tilgang til bildene mine. Verdt å merke seg at de ligger inne på DCIM-mappen her, og 100 Apple i hvert fall til meg. Her har vi bildene. Men det hele tatt, du har tilgang til det som er på iPhone din da. Jeg skal vise etterpå hvordan vi kan få tilgang til alt, altså rotilgang på iPhone. Så, men programmet her fungerer ikke både Windows og Mac. Så det kan lestes ned på følgende nettside. Hvis du går til iphone-explorer.com, så kommer du hit, og her kan du laste ned programmet. Det er helt gratis, og fungerer som sagt både Windows og Mac OS X. Program nummer to har jeg lyst til å vise dere. Det heter for PhoneDisk, og det lar oss Mac'ere få lov til å få tilgang til iPhone, som akkurat som andre montet disker, altså monterte disker. Du ser her, så har jeg min iPhone nå liggende her. Hvor jeg da kan få tilgang til alt som ligger på den på samme måte som jeg hadde i det forrige vinduet av iPhone Explorer her nå. Du ser også her så har jeg heller ikke rottilgang nå eller. Men jeg har altså lett tilgang til alt jeg har inn på iPhone som sagt da. Kan dra og slippe å gjøre akkurat det jeg vil, sånn som jeg vil ha gjort, men ellers hvilken som helst USB-pinne eller noe sånt da. Men i hvert fall nå skal jeg vise hvordan vi har mulighet til å få rottilgang. Da må du først jailbreake telefonen din. Det er bare å søke enten nye telefon eller på andre steder for å finne ut hvordan du gjør det. Blant annet YouTube, for du har masse fine guider. Vi åpner da iPhone vår. Så åpner vi Cydia. Her søker vi på her søker vi altså på AFC2 og så blir det add. Som du ser her nå, så ser det står AFC2 add. Dette programmet skal vi installere. Så du klikker på det, og så på install. Før du igjen trykker på Confirm. Nå må jeg nødt til å reboote telefonen etterpå, så jeg kommer tilbake snart igjen i videoen. Da er min iPhone reboota, altså starter den opp på nytt. Og som vi ser nå, så har jeg en helt annen tilgang til filen min på her. Først nå skal vi se på i Finder, altså i PhoneDisk i Finder, så ser dere her nå at det er en helt annen filstruktur. Jeg har tilgang til rota på iPhone nå, og jeg vil gjerne vise hvordan du nå får tilgang til applikasjonmappa og bildene dine og sånne ting. Du går da til Private, her går du til VAR, før du igjen går til Mobil. Og her ligger det altså. Her har du applikasjoner. Nedover. Og du har også media. Som er den
mappa dere fikk se i sted, før vi fikk råtilgang, så var det her dere så i sted. Her har du for eksempel bildene dine, det jeg ser i M-mappa. Og akkurat det samme gjelder iPhone Explorer. Du ser her nå, så ser du at jeg har råtilgang her også. Så, sånn her fungerer de to her programmene. Jeg håper det kommer til nytte til dere. Ha en fortsatt fin dag.